grønnvasking, ansvarlige investeringer og ESG. Det er mange begreper som florerer i bærekraftig finans om dagen. Du synes sikkert at bærekraft er viktig, men kanskje føler du deg også overrumplet av informasjon og uttrykk? Da er du ikke alene. Så hva er egentlig bærekraft, og hva skal man tenke på når man investerer bærekraftig? Først og fremst, bærekraft er et veldig vidt begrep. Bærekraft for deg kan derfor bety noe helt annet enn bærekraft betyr for meg. Men for dere som jobber med det hver dag, hvordan er det dere definerer det? En måte å definere det på er å koble det opp mot FNs bærekraftsmål. Dette er en plan for hvordan vi skal utrydde fattigdom, redusere ulikheter og stoppe klimaendringene innen 2030. Mange selskaper bruker derfor dette som en slags verktøykasse for hvordan de kan bidra. Når vi snakker om bærekraftige investeringer, bruker vi ofte begrepet ESG. På norsk blir det klima- og miljømessige forhold, sosiale forhold og virksomhetsstyring. Og nå som vi vet litt mer om hva bærekraft faktisk er, hva er en god måte å investere bærekraftig på? Det første du må tenke litt på er hva er verdigrunnlaget ditt? Så hva er det du er mest opptatt av? Hva er det du brenner for? Kanskje du kommer frem til at det er menneskerettigheter, eller likestilling og mangfold, eller klima? Kanskje alle tre? Og så kan du begynne å se litt på selskaper eller fond som jobber med de bærekraftstemaene som du synes er mest viktig. Og de selskapene som du synes jobber med det viktigste innen bærekraft, er det morgendagens selskaper, tror du? Hvis du kommer frem til at bærekraft vil spille en sentral rolle i morgendagens økonomi, gjerne du har identifisert at det er klima og det grønne skiftet du brenner mest for, da er det din hypotese på en måte at du tenker at disse selskapene vil spille en større rolle i fremtiden. Hvis du i tillegg klarer å identifisere noe ved de selskapene som gjør at de har noe unikt ved seg, eller et konkurransefortrinn, så kan de både være et selskap som bidrar med en positiv løsning for klimautfordringene, og være en god investering som skaper avkastning over tid. Det er ingen som vet hva fremtiden bringer. Men hvordan skal du finne de bærekraftige investeringene? Og hvordan kan du faktisk stole på at de som jobber med dette holder det de lover? Frem til i år har det vært vanskelig å vite om fondsprodukter som markedsfører seg som bærekraftige, faktisk er det. Hvis du ser for deg at disse kornblandingene representerer ulike fond, så har det vært vanskelig å vite om denne, som markedsfører seg som grønn, og åpenbart ser veldig grønn ut, faktisk er bærekraftig. Og har det kommet noen løsning på dette nå? I disse dager innføres det reguleringer som gjør at fondsforvalterne må lage en slags innholdsfortegnelse som beskriver hvorfor fondet deres er bærekraftig. I tillegg må de rapportere på om fondet faktisk leverer det de lover. Alt dette skal gjøre det enklere for deg og meg som ønsker å investere bærekraftig og vite at vi faktisk gjør det. Det er mange ulike selskaper og forvaltere som jobber med ulike områder innenfor samlebetegnelsen bærekraft. Å gape over alt sammen for deg som investor, det kan være vanskelig. Men du kan gjøre bærekraftig investering lettere for deg selv ved å kartlegge ditt verdigrunnlag. Nummer 2. I DNB så har vi flere forskjellige fond som jobber mot ulike bærekraftmål. Vi har blant annet fond som jobber med havet, klima og miljø eller lave klimagassutslipp. Så når du har kartlagt dine preferanser, kan du i fondets prospekt gå inn og sjekke hvilke bærekraftmål fondet jobber mot, og om det er noe som passer for deg.